Men det en helt speciell tid, tenk på det. Altså, den tiden her, så var det manneblader. Altså, jeg vet ikke om folk, unge mennesker skjønner det nå, at vi hadde manneblader, hvor det var halvnakne jenter fra Jevnaker i 21 år, hver Jessheim. Ja, jeg mente Jessheim. Det var en og annen fra Jevnaker innimellom, så jeg ble forvirret alltid. Yes, selvfølgelig var Jessheim, 90% var for Jessheim. Ja, det var det, alle fra Jessheim. Og så var det, og det var liksom en ny jente på forsiden hver gang. Det finnes vel ikke noe lenger? Nei, det gjør ikke det, og det var jo flere, fordi vi menn var jo på en måte en sånn kombinert jakt, fiske, bil og damer. Ja, ikke sant? Og krim. Okay, ja, og litt krim. Og så kom jo FOM. Ja, stemmer det. Ja, og det var jo liksom, det var Ayla Ali. Det var vi menn på steroider. Liksom. Ja, det var det. Det var bola vi menn. Det var liksom Ayla, og det var Linni, og det var liksom alle de der. Ja. Men det døde jo fort da, selvfølgelig. Og det døde nok i takt litt med internett. Liksom. Hadde du lyst til å se på damer, så kunne du gjøre det på internett i stedet. Ja, jeg tror også det døde i takt med internett. Ikke nødvendigvis av, skal vi si, samfunnet. Nei. Som det formet seg. Fordi jeg tror det, at det var digitale, for det, jeg tror det var liksom helt legit. Jeg tror gatebil er det siste stedet hvor de har kjørt det her, eller skal vi si, lettkledde damer og kjørt den greia der fullt ut da. Mm. Men der var det, tror jeg, de var det siste som trakk seg ut fra det. Fra den bobla der, så vidt jeg skjønte da. Men der kjørte de full sprut liksom, langt opp på 2010-tallet. Ja, men vi gjorde det. Men hva tenker du om nå? Altså, fordi da jeg vokste opp, altså, jeg husker foreldrene til kompisene mine i nattbordskuffene, alltid vi menn. Ja, ja. Det var liksom på en måte, og vi menn, for dere er veldig unge som hører på nå da. Dette er konstruksjonen av vi menn da. Det var liksom, det var en 21 år gammel jente fra Jessheim på forsida. Og så var det da Jakstoff, og det var Ukens Flørt. Det var en annen dame igjen, som de også hadde noen arkivfoto fra. Og så var det da en erotisk novelle, kombinert med en krimnovelle. Og så var det også noen halvnakne dame på en av de siste sidene. Dette her husker jeg for godt, ikke sant? For jeg var jo en rimelig forbruker av vi-menn. Altså faren min abonnert på. Altså alle menn hadde jo vi-menn på den tiden her da. Og det, er sånn, det var egentlig bare sånn, de bladene der var, det var ikke noe som diskuterte, det var ikke noe snakk om at liksom det var umoralsk, men det var sånn at ingen ville jo ha døtrene sine på forsiden av de ukebladene der, men, altså, men har Kristine liksom reflektert over den tiden der å være vi menn modell og liksom bli betatt inn i det? Ja, hun har det. Samtidig så er det sånn at hun ser seg liksom ikke tilbake. Hvis du har gjort noe, der og da, det er ikke noe hvis du angrer på det. Altså det bladet er trykt, og det bladet er lest. Man skal faen ikke angre på en drittliv. Man skal faen ikke angre på noen ting. Og der er hun kul, men det er jo litt sånn, vi har jo fleipet mange ganger da, at vi har liksom gjort de feil av kidsa våre ikke trenger. Det er det som er fint for foreldre. At du vet, liksom, du har muligheten til å gi dem litt sånn kart og kompass da. Videre. Jeg skal love deg, datteren min skal ikke noe sånn blad. Ja. Samtidig så er man liksom ikke feilfri. Man er ung, og man har gjort mye tullball selv. Jeg tenkte, altså, det er jo mye verre nå. Så det siste man vil nå er at datteren din skal bli en sånn Instagram som klærer seg og bare sånn, se på kroppen min. Ja. Om den er veltrent, tynn, eller altså, det er jo en haug med liksom, også feite damer som legger ut jævlig med greier på Instagram også. Altså, det er sånn der folk bare byr på kroppen sine, spesielt damer da. Som er bare sånn der, det er mitt sånn mareritt. Ja, det er det verste, datteren min, ikke sant? Du er jo 10. Men lar du hun være på? Ja, og det blir jo en sånn der hårfin balansegang da, ikke sant? Fordi at alle jentene i klassen er på det. Også, de har smarttelefon og appene? Ja, de har faen meg finere iPhone enn det her, ikke sant? Og så er det jo på, det er jo TikTok, ikke sant? Og det er de tingene der. Og så må du liksom, du kan ikke gå i takt heller, for da blir du utenfor. Du må liksom følge med. Så måten jeg har gjort det på, eller vi har gjort det på, da, det er at vi følger veldig nøye med på å snakke med andre foreldre i klassen også, om hva de synes er greit og hva som ikke er greit. Og så er det ikke noe sånn, jeg skal godkjenne hver app som blir lastet ned, og det hender jo, kommer noe sånn facetune, jeg bare, du, det kan du bare ta i løpet før det dritt til, liksom. Det skal ikke du ha. Men problemet da, det er jo at når det først er i gang, og, ikke sant, det er 10 år gamle jenter, og de står liksom og slenger på håret og vrikker, og det er ikke noe kult å være pappa der, liksom, så man kjeder det ekstra på det. Men jeg tror det handler om å dunke dem full av så mye verdier, da, at de liksom skjønner at det er et liv utenom den der 6-tommer-skjermen der, liksom.